No. I'm dead. Kafon. Du trodde jeg skulle skjære deg. Gjorde du ikke det? Gjorde jeg ikke? Jo, visst faen gjorde du det. Du har glemt å slippe sverdet ditt. Jeg skulle jo bruke knyttnevene. Kjøtthue! Hva sa du? Hva kalte du meg? Jeg kalte deg et kjøtthue! Hvorfor gjorde du det? Fordi du er et kjøtthue! Du vil alltid forbli et kjøtthue! Fordi det er jeg som er den tøffeste i skogen! Og ikke du! Det er sant! Og det må du akseptere! Skjønner du det? Og så må du slutte å vann. Jeg er tøff. Sterk. Det er jeg som er den tøffeste i skogen. Aldri.